Ok, nå. Jeg har den å se. Helt fra start. Mm. Godt den ikke skal tidlig bånd i morgen. Yes. Da går vi videre. Og det er fortsatt fredag. Vi skal lage en gimlet. Det her er for de som har følt de tingene jeg gjør. Eistøen vet at en gin gimlet er noe av det beste jeg gjør. Det er selvfølgelig andre ting jeg drikker mer, men altså hvis jeg gidder å lage en gimlet. Så skal vi lage nå. Den skal vi lage i denne japanske shakeren, som det heter. Nå har jeg snart to fispetabokk her også. Så om vi står på litt her, skal vi se. Vi trenger, hvordan glass er det da, må jeg tenke. Den lager vi i en sånn en. Med litt rann is i. Nå har jeg ikke råd til å ha så mye isbett her i. Sånn. Litt rann vann. Sånn. Og så trenger vi gin. Den her er limey. Lime og sukker. That's it. Og det er helt, helt fantastisk godt. Easy shakeren. Ta litt på den ene. Sånn. Veldig bra. Gin. Starter med det billigste. Sånn som alle gode bartendere gjør. Vi skal ha 60. Hva er det for noe? Gin. Sitron. Bra. 60 med gin. Sånn. Hvor mye sukker? 10-15, 15-20 utifra søtnost du er. Kan du gjette hvor mye jeg tar? 25? Neida, 20 tok jeg. Sånn. Hvor mye lime skal vi ha? Tredve pleier å være, hvis det er en god lime, så er en halv lime er ca. 30. Det er ikke... Teorien tester vi ut nå. Da var det ikke en god lime. For den var ca. 15 i. Så tredde vi en hel en. Der har vi den. Sånn. Veldig viktig, for de som vet hva jeg snakker om. Veldig viktig å holde på dette tutten. Og den her er jo en sil inni. Men vi vil gjerne sile den en gang til, så ikke vi får så masse isflak oppi. Så nå er teorien da, at vi skal komme aldri til å greie å fylle opp det glasset her. Eller gjør vi det? Ja, det synes jeg vi gjør. Det er greit å ta den med en gang, for den sitter noe grønn jævlig. Sånn. Lite limehjul oppi der. Det gjør seg, vet du. Skal vi ha på kanten det, tror jeg. Jeg tar den her nede, så slipper jeg å skjære i stykker den. Sånn. Lite hakk. Skal vi se. Vi kan vise det kjapt og gærent. Skjære bare inn til midten. Sånn. Og så setter vi den på kanten. Sånn. Se på den da, god damn it! En gin gimlet, eller en gimlet. Det her kan du lage med vodka og sitron, men helt likt. Og da heter det en California drop. Her behøver jeg nesten ikke ta smaksprofilen, alle skjønner hva det er smaker. Det smaker sitron, sukker og gin. Rundt og godt, enkelt å drikke, og livsfarlig. Der er det ikke i utgangspunktet veldig lite blandevann. Smaker ikke alkohol i det hele tatt.
Så vær forsiktig. Drekk ansvarlig. Kos dere. Ha en god helg. Klem noen. Ta vare på noen. Skål.